En helt ny TV-kanal er på vei til Norge. Velkommen til TLC Norge. I Cake Boss diskuterer og krangler familien Velastro, mens de lager verdens mest avanserte kaker. I virkelighetens 911 hører vi ekte nødsamtaler og møter mennesker som trenger hjelp. Ups, jeg er gravid, utforsker et fascinerende fenomen. Kvinner som ikke aner at de er gravide. I LA Inc. balanserer den berømte tatovøren Kat Von D sin business og sin sprø livsstil. I wish I could be at two places at once, I just can't. I 12. time møtte vi mennesker som har blitt holdt som gisler, har vært innesperret eller fengslet, og får høre om hvordan de rømte. I'm trying to figure out how am I going to get out of here. I What Not to Wear får folk med dårlig klesstil en mote makeover. If you are concerned about your thighs, you don't want to wear jeans that are tight on the thigh and then loose everywhere else. Velkommen til Norges nyeste kanal. Velkommen til TLC Norge.